Oi, der gikk det nesten litt galt for kronprinsesse Victoria. Under åpningen av riksdagen i Sverige så det nemlig ut som om kronprinsessen slet litt med å holde øynene åpne da statsminister Stefan Löfven leste opp regjeringserklæringen, noe som kan ta litt tid. Og det så ut som om mor og dronning Silvia også slet litt med å følge med på alt statsministeren hadde å si. Som i Norge er det vanlig at kongen åpner forsamlingen etter ferien, men vi får håpe at det blir noen litt lettere dager på jobb fremover for dronningen og kronprinsessen.